Har du lyst til å bo nytt, moderne og stilrent? Da har vi nå en kjempemulighet i Kristiansunds nyeste bydel, Dalabukta. I Habrisveien 6 selges det nå en nyoppført og stilren 4-roms endeleilighet med to terrasser, parkering i felles kjelleranlegg samt tek-10-standard. Den har en pen stue med varmepumpe, god plass til spisestue og åpen løsning mot kjøkkenet. Flott HTH-kjøkken med integrerte kvalitetshvitevarer fra Siemens og benkeplate i Stavveik. Det er to nydelige flislagte bad med varmekabler i gulvet, og den ene har tilgang til walk-in-garderobe og hovedsoverommet. Leiligheten har totalt tre soverom, sportsbod ved parkeringsplass og en romslig entré med porttelefon. Leiligheten ligger i ende, så det er ingen gjennomgangstrafikk, og beliggenheten er svært fin, både nært vakker natur og byfasiliteter. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Erik Ulseth på telefon 993 17 191 eller på erik.ulseth@dnbeiendom.no.